sånn som jeg tenker når vi skal jobbe økumenikk nå I Norge fremover, så jeg tror det veldig viktig at vi prøver å få folk til å bli kjent med hverandre og bli venner. Mm, mm. Kjempeviktig at en bygger en tillit og utvikler noe som kan gi grobunn også for å reflektere godt sammen. En katolsk og en protestantisk kirkeleder møtes på historisk grunn, like ved minnesmerket over Norges skytshelgen Olav den Hellige ved Bønsnes kirke på Ringerike. Torbjørn Holt har fått I oppgave å lede samarbeidet med andre kirkesamfunn som økumenisk sekretær for Oslos katolske biskop. Hva innebærer denne oppgaven? Det innebærer å prøve å hjelpe biskopen I hans arbeid I forhold til andre kristne kirkesamfunn I Norge. Og økumenikk et område som har engasjert meg I hele mitt voksne liv og hele mitt liv I geistlig tjeneste. Hvilke oppgaver ser du for deg? Det jo en spesifikk oppgave jo å sørge for at arbeidet I det økumeniske kommisjonen som en gruppe I bispedømmet som skal jobbe med økumenikk, at det kommer I gang og drives frem på en god måte. Der har vi erfarne folk fra bispedømmet som sitter I denne gruppen. Men så det jo også å prøve å legge til rette for en best mulig dialog med andre kristne kirkesamfunn I Norge, og da særlig selvsagt den norske kirke som den største aktøren I Norge I forhold til tro og livssyn. Norge og vår verdensdel har vært preget av et sterkt frafall fra kristendommen de siste tiårene. En av årsakene til dette at den kristne kirke splittet, mener Torbjørn Holt. Kirken har vært splittet I Norge I hundrevis av år, og I Vesteuropa I nesten 1000 år, og det en av de tingene som gjør at det vanskeligere for mennesker å tro. Jesus sa I en av sine mest kjente tekster, den ypperste prestelige bønnen I Johannes, at han ber om at de kristne må være ett for at verden skal tro, og at det at kristne splittet, det bidrar til at det vanskeligere å tro. Nå håper Torbjørn Holt at han sammen med sin venn, biskop Jan Otto Myrseth og mange andre kan bruke sitt nye verv til å minske splittelsen mellom de kristne kirkene I Norge. Hva det først og fremst disse to kirkene kan samle seg om? Jeg tenker at vi ved å tale vel om hverandre, lete etter det vi står sammen om og enige om, som tross alt mye mer enn det som skiller oss, kan avlegge tydeligere vitnesbyrd også for et folk som I økende grad på distanse I forhold til kristendommens sentrale budskap.